Velkommen til McDonald's podcast. Håper alle gode ting alltid kommer til oss. Det har gått en uke siden jeg har vært opptatt med å skrive inn skatt for slutten av fjoråret. I dag har jeg veldig lyst til å spise vårruller. Så huset mitt skrelle stekte vårruller. Jeg tenker, hvis noen er sultne etter en slitsom dag. Men så fort de åpnet døren til huset og kjenner luktet av denne vårrullen, klarte de nok ikke å kontrollere matlisten. Slik lager du vårruller i teorien. Men jeg lager vårruller med ingredienser som jeg har hjemme. En kjent rett for mange generasjoner av vietnamesere er vårruller. Vårruller er en veldig kjent rett for vietnamesere. Måten å lage vårruller på er veldig rik og har en regional identitet. Det vil si, avhengig av hver region, vil ingrediensene for å rulle vårruller være forskjellige. Jeg bor i Norge, bruker jeg ingredienser til å lage vårruller som er annerledes enn de fra Vietnam. Eller for å si det på en annen måte. Jeg ruller vårruller med ingredienser som faller i smak til hver enkelt. Nordvietnamesere liker å spise innsiden av vårruller laget av svinekjøtt, mye grønnsaker, det ytre skallet på vårruller, rullet med tynt rispapir. Nordvietnamesere kaller vårruller NEM. Når det gjelder sørvietnameserne, lager de vårruller, som blandes med sjømat, taro og det ytre skallet på vårruller rulles med pia-rispapir. Sausen av vårruller, de sørvietnamesiske folket gjør ofte sausen av vårruller søtere, litt mer krydret. Det er mange regioner i Vietnam, de lager også vårrulldippeses i form av tykk dippeses. Når vårrullene er stekt og lagt på tallerkenen, vil de flotte gule vårrullene, sprø vårrullene og aromaen fra filetene på vårrullene gi en følelse av tiltrekning hos alle. Alle vil nyte denne retten med en gang. Hvis du er en matelsker, må du ha likt mange forskjellige typer vårruller. Men det vil også uunngåelig, de gangene du spiser vårruller, at du føler deg ukomfortabel. For å overvinne denne situasjonen, hvorfor lager du ikke vårruller selv? Hvis du vil lage deilige vårruller og nyte vårruller hjemme, vil følgende artikkel om hvordan du kan lage vårruller enkelt og lett å følge. Hvordan lage vårruller? Når du ruller vårruller, så hovedfyllet er kjøtt vil kombinert med mange andre ingredienser som grønnsaker for å gjøre retten mer delikat. Når du spiser vårruller, blir du ikke lei. Svinekjøtt sammen med reker, gulrøtter, sopp, løk, bønnespirer og vermiceller er det mest populære vårrullfyllet. Fordi disse ingrediensene er enkle å finne og rimelige for alle vietnamesere. Hjemme hos meg, jeg oppbevarer ikke reker i frysen. Så jeg lagde fyllet av vårruller uten reker, uten bønnespirer, og jeg brukte ikke krydder eller MSG. I Norge er det ingen kassavrøtter til salgs, så jeg byttet ut kassavrøtter med hvite reddiker. Forberedelse, 1 time. Steking, 30 minutter. Total tid, 1 time 30 minutter. Måltid, hovedrett. Spesialiteter, Vietnam. Nøkkelord, vårruller. Porsjoner, 6 personer. Kalorier, 295 kilokalorier. Ingrediens: 25-30 rispapirruller. 250-300 milliliter matolje. 300 gram hakket svinekjøtt. 2 gulrøtter. 1 løk. 1 halv hvit reddik. 100 gram vermiceller. 50 gram shiitakesopp. 50 gram bønnespirer. 1 løk. 2 egg. 1 halv te sitronpepper. Sausingredienser: 2 SS fiskesaus. 2 SS hvitt sukker. 2 SS eddik. 10 SS varmt vann. 1 SS finhakket hvitløk. 1-2 hakket chilipepper. 1 halv te smalt svart pepper. Undervise. Trinn 1. 1. Velg en svineskulder av god kvalitet, vask og hakk den. 2. Vermiceller, shiitakesopp, vasket og deretter bløtlagt myk.
Tre finhakk skitakkesoppen og kutter vermiceller omtrent 2 cm lang. Fire gulrøtter, løk og hvit reddik skrelles og skjære i ertstore. Trinn 2. 1. Ha alle ingrediensene er kjøtt, grønnsaker og knoller var hakket i miksebollen. 2. Tilsett krydder, egg og pepper i vårrullfyllingsbollen. 3. Bland god vårrullfylling sammen. Hvis fyllet fortsatt fragmentert eller tørt, tilsett 1 ekstra egg. 5. Etter blanding vårrullfylling, så la vårrullfylling hvile, se av 5-10 minutter. Trinn 3. 1. Øs se av 1,5 ss av de blandede vårrullfylling inn i skallet av Pia-rispapir, og rull dem deretter sammen. Steg 4. 1. Hell sakte matoljen i en stekepanne. 2. Når matoljen varm, bruk spisepinner til å ta opp hver vårrull og sette i stekepannen. 3. Stek vårrullene for første gang, til skorpen lys gul, ta den ut og la den avkjøles. 4. Stek for andre gang, til vårrullene gyllenbrune. Trinn 5. Lag dipsaus og nyt. 1. Løs opp fiskesaus, hvitt sukker, eddik i varmt vann. 2. Tilsett finhakket hvitløk, finhakket chili og sort pepper. Ernæring. Kalorier. 295 kilokalorier. Detaljer. Hvordan lage vårruller. Trinn 1. Forbered ingrediensene til vårruller. Utvalget av ingredienser svært viktig ved bearbeiding av vårruller. Fordi denne retten består av mange typer kjøtt, grønnsaker, bønnespirer, krydder, blandet sammen. Hver ingrediens nøye utvalgt, fersk, sikrer matsikkerhet og hygiene, vil skape deilige vårruller, trygghet når du nyter. Du velger å kjøpe rispapir etter dine preferanser. De tilgjengelige i tørrvarebutikker, dagligvarebutikker og supermarkeder, så de enkle å kjøpe. Dette rispapir skallet effekten av å pakke inn og fikse fyllet inne i vårrullene. Når vårrullene stekt, rispapir skorpen på vårrullene sprø når de tygges, noe som gir en deilig, velduftende følelse. Sammenlignet med rispapir vårruller tykkere, og når de stekes blir de mørkere og sprøere. Til vårruller svinekjøtt velger du å kjøpe den magre kjøttdelen. Denne delen ganske tykk, søt, ikke for mager og ikke for fet. Du vasker svinekjøttet og hakker det. Du kan male svinekjøtt med en blender, men pass på at du ikke maler kjøttet for fint. Du velger å kjøpe ferske reker. Etter å ha kjøpt, skreller du, fjerner hodet, halen, baksiden av reken og vasker deretter rekene. Du hakker rekene på størrelse som en peanøtt og marinerer med litt salt. Ikke hakk rekene for små, slik at du senere ved steking av vårrullene tydelig kan se de sprø hvite rekene i vårrullene. Hvis du bruker tørkede reker, bløtlegg rekene i ca. 30 minutter, rens dem og hakk dem. Vermiceller, skitakkesopp, bløtlagt før bruk. Vennligst sjekk utseende. Denne tørre gjenstanden, hvis det mugg, bør du ikke bruke den. Du vasker vermiceller og skitakkesopp, og bløtlegger deretter en stund til de myke. Deretter kutter skitakkesoppen i små biter. Når det gjelder vermiceller, kutt den til ca. 2 cm lang. For gulrøtter, løk og bønnespirer, fjern skinnet, fjern røttene og vask. Du kutter gulrøtter og løk, du skjærer dem i ertstore biter. Jeg anbefaler å kutte grønnsaker i stedet for malt. Hvis det malt, når du blander alle ingrediensene sammen vil disse bli knust og vannaktig. Dessuten ser formen på de skivede grønnsakene tydelig i vårrullfyllingen etter steking av vårrullene, veldig appetittvekkende og interessant ut. Mange nysgjerrige, de vil gjette, hvilke ingredienser lager du vårruller, som så deilige. De sørvietnamesiske folket vil oppskåre taro, deretter stekt taro til den gyllen, for å legge i vårruller ingredienser, for en måte fremheve vårrullene smaker med den kjøttfulle, aromatiske i vårrullene. Hvis du vil, kan du tilberede taro i vårrullfyllet. Trinn 2.
bland og mariner vår rullingrediensene. Du forbereder en bolle eller miksebolle og legger deretter alle kjøtt- og grønnsaksingrediensene i bollen. Deretter tilsetter krydderne og pepper. Tilsetter to egg. Eggene vil bidra til å binde ingrediensene og gjøre fyllet mykere. Etter mariner vår rullingrediensene bør bemerkes, vår rullingrediensene fyllet glatt og jevnt. Hvis du ser at vår rullingrediensene fortsatt tørt, da kan du tilsette en ekstra egg. Etter blanding vår rullingrediensene, lar vår rullingrediensene hvile, se av 5-10 minutter, for at vår rullingrediensene skal trekke til krydderne. Trinn 3. Rull vår ruller. Før du ruller vår ruller, sjekk rispapir myk nok. Hvis rispapir litt tørre, påfør et lag med eddikvann på rispapir. Vann blandet med eddik både med på å myke opp rispapir skallet og gjøre vår rullene mer sprø, etter steking av vår rullene. For de av dere som på kjøkkenet for første gang, trenger det også litt kløkt for å gjøre vår rullene helt nydelige, ikke ødelagte eller sprengende rispapir, når de skal steke vår rullene. For å rulle vår ruller, følg disse trinnene. Du øser ca. 1,5 SS av det blandede vår rullfyllighet, legger det i midten nær underkanten av rispapiret. Du ruller frem en hel runde. Du trenger ikke rulle fyllet for stramt for å unngå å rive i stykker vår rullene ved steking. Du presser de to endene forsiktig ned og skyver kjernen tilbake innover i en rund sylinder. Når du går videre, bretter du siden av skallet til midten og ruller vår rullene. Det gjør du og ruller vår rullene frem til rispapir skallet borte. Merk at du skrur kanten på skallet ned, slik at vår rullene rulles og ikke slippes. Skorpen vil feste seg til seg selv. Hvis det ikke fester seg, børst et tynt lag med eddik over kanten av rispapir skallet. Legg så de sammenrullede vår rullene på en tallerken eller et brett. Vær oppmerksom, ikke la det stå for lenge. Hvis du ikke forsiktig, blir rispapir skorpen myk, fester seg til tallerkenen eller brettet, og da går vår rullene av. Steg 4. Stek vår ruller, og ferdig. Du heller sakte matoljen i stekepanne. Du anslår mengden matolje. Matoljen i pannen nedsenket i minst halvparten av vår rullene slik at vår rullene ved steking blir sprø og raskt stekt. Det en hemmelighet å unngå varm matolje og oljesprut når du steker, bør du umiddelbart henvise til det for å søke. Gni sitronen inn i bunnen av pannen i omtrent et minutt før du heller oljen i pannen. Ha en skive fersk sitron i pannen når oljen varm. Når matoljen varm, bruk spisepinner til å plukke opp hver vår rull og sette i stekepanne. Ikke legg mange vår ruller i stekepanne på en gang. Du ordner vår rullene langt fra hverandre slik at de ikke fester seg sammen og den varme oljen berører alle sidene på vår rullene, slik at vår rullene blir jevnt stekt. Du bruker spisepinner til å rulle vår ruller på stekepannen for å få vår ruller til å ha form som runde vår ruller. Hvis du bare legger vår rullene i stekepannen og lar det være slik til vår rullene gylne på den ene siden og så snur den andre siden, vil vår rullene bli klemte og skjemmende. Erfaringsmessig å steke vår rullene to ganger vil gjøre vår rullene mer sprø. Så når den første stekingen skorpen lysgul, tar du ut vår rullene, lar vår rullene avkjøles. Så etter en stund, stek vår rullene en gang til, eller oppbevar i en lufttett beholder for senere bruk. I andre gang steking av vår rullene, stek vår rullene til vår rullene gyllenbrune. Ta opp vår ruller, kjenn sprø vår ruller. Og steke vår ruller på andre gang for å varme opp, da trenger ikke ha mye olje i pannen. Du tar vår rullene inn i det perforerte brettet, lar vår rullene renne av fettet eller legger vår rullene i et brett kledd med fettpapir. Deilige vår ruller, standarden når vi ser vår ruller vil vi bare nyte dem med en gang. Sprø, skinne gyllen skorpe, sammen med vår rullfyllighet, ispedd sødmen fra kjøtt og grønnsaker. Det vil garantert tilfredsstille smaksløkene til både kokken og spissere. Trinn 5. Lag dippesausen.
Lag de perfekte vårrullene, sørg for å lage en deilig dippesaus. Jeg vil vise deg hvordan du lager det grunnleggende. Du løser opp fiskesaus, hvitsukker, eddik, i varmt vann i forholdet 1-1-1-5. Så tilsetter du hakket hvitløk, finhakket chili og sort pepper. Du smaker igjen, for å justere surheten, salt, søtt, etter smak. Du kan også bruke avkjølt kokt vann. Men varmt vann vil hjelpe ingrediensene til å løses opp raskere når du rører, og hjelper hvitløken til å frigjøre flere essensielle oljer. Hvis du liker å dyppe vårruller med en tykk og søt dippesaus, tilsett sukker, og reduser deretter vannet. Hvordan lage vårruller og nyte? Vårruller er en hovedrett, full av næringsstoffer, og har en vakker gyllen farge. Når den presenteres i et brett med ris, vil det gi en følelse av metthet og stimulere smaksløkene. Mat etter smak. Ikke bare for voksne, men barn spiser også lett vårruller, fordi fyllet er mykt og søtt og skorpen er sprø. En veldig smakfull kombinasjon som mange elsker. Det er vårruller servert med vermiceller, grønnsaker og sylteagurk. Det vil ikke ta deg for lang tid å tilberede denne forbedrede retten for familien. Søt og sur dippesaus, servert med vermiceller, sprø vårruller, nøysomme grønnsaker, sprø sylteagurk. Virkelig deilig, full av ideer. Når det kommer til vårruller, er det mange som umiddelbart tenker på bordet, TT Holiday. Fordi denne retten er så kjent. I måltider for gjester og sammenkomster er vårruller alltid til stede. Vårruller symboliserer masetes og omsorgen til husmødre når de behandler familie og venner med deilig mat. Mange av dere, når de planlegger å samle slektninger og venner, eller når de tilbereder TT-retter, lurer de om hva de skal gjøre. Jeg foreslår noen enkle tradisjonelle retter du kan lage. Klebrig ris med GC, bananblomstsalat, stekt svinekjøtt, saltstekt kylling. Disse rettene, med detaljert matlaging, er deilige. Jeg deler og håper å hjelpe deg med å forenkle litt i matlagingen. Lik, del og støtt kanalen. Vennlig velkomst. Antuniel, McDonald's podcast. 27. april 2023.